Er du mamma eller pappa til små barn? Kjenner du at dagene dine er fulle av jobb, det er trening, det er fotball, det er møter, det er verv. Det er masse som skjer utenfor hjemmet. Har du lyst til å ha hjertet litt mer hjemme som foreldre? Se denne videoen, så skal vi gi deg 5 tips til foreldre for å ha hjertet litt mer hjemme. Fordi familien vår er noe av det viktigste vi har. Vi er Hjertet hjemme. Jeg heter Odd. Jeg heter Anne-Kristin. Og på denne kanalen snakker vi om ekteskap, foreldrerollen, familieliv og livet med Jesus. Så da hopper vi rett inn i videoen med 5 tips til hvordan du som foreldre kan ha hjertet litt mer hjemme. Mm-hmm. Tips nummer 1 er å skape en god atmosfære. Ja, det er veldig viktig. Mm. Jeg i hvert fall så kjenner at det å komme hjem til noe som er positivt, noe som er godt, det gjør at jeg ønsker å komme hjem. Mm. Og kjenner at det er noe som trekker meg hjem. Det er deilig. I stedet for å ha et hjem der hvor jeg tenker at «Åh nei, nå skal jeg hjem, og så skal jeg kjøre ut alt det der som ikke er så bra». Og det tenker jeg også for barna våre, når de kommer hjem, at det er en god plass for dem å være. Ja. At barna ønsker å være hjemme. Ja. For dette her er det godt å være. Her kan de være trygge, de kjenner seg elsket, de kjenner seg sett. Mm. Og det er en god atmosfære. Det er ikke masse krangling, masse masing, masse kritisering. Nei. Men det er et godt, trygt og herlig sted å være. Klart det. Det er ikke noe veien å dra ut og treffe venner og sånn. Ikke det. Men bare det at hjemmet er en god plass å være. En trygg plass å være der man, som du sier, har kjærlighet. Og har den tilliten til hverandre at her kan vi ha det bra i lag. Ja. Tips nummer 2, det er å be for barna våre. Mm. Fordi bønn kan forandre en god del. Ja. Bønn er veldig kraftig. Sånn at det å be for barna, det er veldig viktig. Og det skaper en god atmosfære, for da blir hjertet vårt vendt mot barna, for vi ber om velsignelse over barna. Vi har utviklet en bønneplakat. Vi har en video om det, så sjekk ut den også. En bønneplakat, der var det 31 bønner som vi kan be over barna våre, som er basert på bibelske sannheter. Og den er ordentlig å ha som en påminner, så du kan be en bønn hver dag. Tips nummer 3 er å gjøre noe sammen med barna våre. Ha noen små prosjekter. Det trenger ikke å koste så mye. Nei. Det kan være for eksempel å ta et par gamle ski og lage en kjelke fra en palle. Det har vi laget og har en video om, så vi kan legge en link til. Det kan være at du nå i vår starter en kjøkkenhage sammen med barna. Ha. Der dere kjøper frø, sår frø og ser grønnsakene vokse opp og gjør noe sånt sammen. Det har vi også noen videoer om, så vi kan legge link til det her. Mm-hmm. Det trenger ikke å være de store tingene, men ha ting dere gjør sammen. Rett og slett kvantitetstid, der vi altså jobber sammen, vi leker sammen, spiser sammen, lager mat sammen, leser sammen, spiller spill sammen, og så videre og så videre. Men vi har mye tid sammen. Så er det viktig også det med kvalitetstiden med ett og ett barn. Ja. Der hvor man får en god relasjon og bygger dybde relasjoner sammen. Ikke sant? Ja. Så tips nummer 4, det er å si noe fint til barna hver dag. For eksempel så trenger man ikke å si «Åh, så flink du er», men å heller bygge på karaktertrekk, der hvor du sier at «Åh, nå var du tålmodig», eller «Nå var du overbærende ved at du ikke ble sint», for eksempel, eller at du ga bort, nå var du gavmild, eller ja. Så det å bygge på karaktertrekk i stedet for bare å si «så flink» eller «så snill», ja, men å si noe fint. Si noe fint. Bestem deg som foreldre at jeg skal si positive ting til barna mine hver eneste dag til hvert av mine barn. Det er så viktig. Og det bygger noe i hjertene til barna våre, og det hjelper oss å ha en nærere og tettere relasjon. Vi har en video som går på det med ord, kanskje mer myntet på ekteskap. Men ord har en sterk betydning, så det å si fine ting, gode ting utover barna, det tror jeg er veldig virkningsfullt. Ja. Både i foreldrerollen og i samlivet med hverandre. Mm. Tips nummer 5 er kanskje noen som synes dette er utfordrende. Kanskje noen allerede gjør det. Men tips nummer 5 er å ha en familiesamling hver dag. Ha et eller annet tidspunkt på døgnet der dere som familie er sammen. Finn ut om det passer best om morgenen, eller rundt middagsbordet, eller på kvelden når barna skal legge seg. Men ha en liten samling der du minimum bruker 2 minutter på å fortelle barna det som er det aller viktigste i livet hos deg som foreldre. Og hos oss som følger Jesus og er kristne, så er det å snakke om Jesus. Ja. De 2 minutterne, minimum, der kan vi putte inn ting som bønn, vi kan lese fra Bibel, eller barnebibel, eller en andagsbok. Vi kan snakke sammen, vi kan diskutere ting, vi kan lære barna våre de viktigste verdiene. Men la oss si at man ikke får til mer enn 2 minutter, så er det likevel 14 minutter i løpet av en uke. Og her er det sånn, tenker jeg, litt er bedre enn ingenting. Ja. Og så kan man heller bygge på,
där man brukar mer och mer tid I löpet av dagen. Mm-hmm. Men det är grejt att starta det små och heller få en vana med att vi har lite familietid sammen, mm. der vi faktisk snakker om det viktigste I livet. Det et ganske kjekt og fint bibelvers som står I ordspråkene, der det står at lær den unge den veien han skal gå, så viker ikke han fra den når han blir voksen. Og den tror jeg der det en liten kjerne I forhold til det å bruke familietid mm. og lære de opp den veien vi ønsker at de skal gå. Mm. Mm-hmm. Vi har faktisk en egen video om det verset. Vi kan legge en link til den også, over eller under her. Ja. For dette så viktig. Vi som foreldre, vi må ha en plan, og vi må formidle det viktigste I livet til barna våre. Mm-hmm. Dette var 5 tips til å ha hjertet mer hjemme. Vi da hjertet hjemme, så det passer jo egentlig veldig fint. Takk for at du så på. Legg gjerne igjen en kommentar under her, og trykk tommel opp og abonner hvis du synes dette her var inspirerende. Og besøk gjerne bloggen vår også på hjertehjemme.no. Ja. Der legger vi også stadig ut blogginnlegg. Mm-hmm. Så takk for at du så på. Gud velsigne deg, så ses vi I neste video. Tips nummer 2. På den kanalen her så snakker vi om familie og foreldrerollen, liv med Jesus og en ting til som jeg ikke husker. Ekteskap, foreldre, ekteskap, familie. Og ekteskap. Vær så god. Ja. Legg gjerne en link.